Jeg hørte om Toneim fra en god venninne som hadde gått der og anbefalte det og sa at det den beste musikkfolkehøyskolen i Norge. Og da var jeg i den fasen at jeg valgte, skal jeg gå for musikken 100%, eller skal jeg prøve meg på noe annet og ha det litt sånn på siden av. Men hjertet mitt sa at jeg skulle gå for musikken, og da søkte jeg på Toneim. Jeg hadde en fantastisk sangpedagog som så meg veldig som popsanger og låtskriver. De jeg bodde på hytta med, de har jeg god kontakt med og veldig godt forhold til fremdeles i dag. Så vi ble en sånn fin gjeng som jeg fremdeles tenker at jeg synes veldig godt om. Både det arbeidet med sangpedagogen min og det at jeg fikk satt sammen band og fikk begynt å spille inn låtene mine. Den første låten jeg skrev var jo liksom ned på et øvingsrom i kjelleren der, når noen bare tilfeldigvis lærte meg litt akkorder på piano. Det var jo liksom på en måte der alt satt i gang da. Jeg heter Hanne Sørvåg. Nå det mange år siden jeg gikk ut fra Toneim. Men det var starten på en nydelig tur som jeg fremdeles er på.